Hvis vi ser på det vi kan kalle failed states, altså land som ikke har en regjering som har kontroll eller styring med og i sitt eget land, som Somalia, men også nå med Sør-Sudan, så ser man at det er ingen koordinerende offentlig enhet som kan planlegge, respondere i landet. Det er et utrolig svagt utgangspunkt og et dårlig utgangspunkt når man rammes av tørke, flom eller krigs- og konfliktbildet blusser opp igjen, eller andre type konflikter rammer. Ofte rammes jo disse landene av flere konflikter samtidig. Tørke, krig, konflikt som et eksempel. Det betyr at verdenssamfunnets evne til å hjelpe befolkningen til å overleve og til å bygge og leve er ekstremt komplisert. I veldig mange år, faktisk helt siden Siad Barres fall i 1991, så har det bare vært en enhet som har vært en koordinerende enhet i hele Somalia, fra Kismayo i sør, via Mogadishu og til Puntland og opp til Hargeisa og det som kalles Somaliland i nord. Og det har vært Somalia Røde Halvmåne. På tvers av alle klaner, på tvers av geografiske områder, på tvers av hvor man har stått i konfliktbildet, har denne enheten vært til stede og har hatt tilgang og har evnet å koordinere seg. Det betyr at Det internasjonale Røde Kors-komiteen har forholdt seg til denne enheten når de har prøvd å både forebygge, men ikke minst når de har gått inn og hjulpet. Med helsestrukturer, med opplæringsstrukturer, med responsstrukturer på matdistribusjon i akutte nødhjelpssituasjoner. Og vi har jo også sett at senteret for funksjonshemmede, som har vært bygd opp, både behandlingssenter og produksjonsenheter for å bygge proteser og tilpasse individuelle behov, har vært velfungerende i landet hele tiden. Det er en helt historisk utrolig kjensgjerning at rehabiliteringssenteret i Mogadishu ikke har måttet stenge noen gang i hele konfliktperioden fra 1991 og frem til i dag. Og det sier noe om tilliten Somalia Røde Halvmåne også har til de ulike grupper. Enten de nå kalles Al-Shabaab, eller man tidligere var Ali Mahdi og Aidid og disse ulike partene som var i konflikt. Så der er en viktig strategi å velge å arbeide gjennom den lokale strukturen som har tillit på tvers av klaner og konfliktlinjer.